There's a blackbird perched outside my window. I hear him calling, I hear him sing. He burns me with his eyes of gold to embers. He sees all my sins, he reads my soul. One day that bird, he spoke to me, like Martin Luther, like Pericles. Come join the murder, come fly with black. We'll give you freedom from the human trap. Come join the murder, soar on my way. Har du tro på dette her? Hva er du på jakt etter da? Stort og skinn. Ja. Vi kjører i morgen tidlig da. Ja. Vi har jo rev i det huset. Skal det være et hus på Ådland som er vekk? Vi skal se da og da huset, fra den og den retningen. Så er husene vekke. Det er flott. Det er her 50 meter her. 50? Hva mener du da? Hva garn var det der da? Det er gammelt. Hvis jeg har hatt fisker på 30 år med. 30 år gammelt garn? Ja. Jeg trodde det var helt ødelagt, men det var vist litt år. Enda. Da blir det spennende å se om det gjør susen. Sånn med stein, det er ikke mange som bruker det lenger. Garn med stein? Hæ? Garn med stein? Ja. Vi tar neste da. Hæ? Steinkjøkke. Ja. Det blir spennende. Ja. Det er fest dette her. Skal vi ta neste garn da? Ja. Lengre utover da. Ja, det er borte der. Der som jeg snakket om. Lyse? Lysing. Lysinga, ja det er der borte. Men hvis det er torsk du vil ha, så må vi litt lengre ut. Jeg får prøve der ute, hvis du tror at det er... Der som jeg snakket om? Ja, jeg vet ikke hvor djupt det er da. Nei, det er en 50-60 ish. Ja, men... Bare ut der da. Ja, du er så sikker på at det er torsk. Ja, sikkert. Ikke helt der ute med denne Haukanese. Hæ? Ikke ut med Haukanese hvis det var der, det er så langt. Nei, vi får se. Nei, da gidder vi ikke.
var det morning da? Ja. Ja. Trøtte og sletne. Ja. Dårlige frokost. Dårlige frokost. Dårlige betingelser på dette hotellet her. Ja. Dårlig oppfølging. Ja. Nå får vi se om det er noe. Flytta, isen har flyttet litt på deg. Kanskje. Har du truet på en brygge da? Hæ? Har du truet på en brygge da? Brygge da, ja. Du må nå få med en tid. To. Det var så langt og stort og feltet der. Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg kommer helt ut her. Nei, det har flyttet seg litt. Mykje, ja. Jeg skulle jo stått 100 meter den veien her. Ja. Kjenner du brygdo? Ja, det er noen kvitei, håper jeg. Kjenner jeg til kvitei? Ja. Jeg vet ikke hva som kommer om disse steinene som kommer på den siden. Vi får se om det begynner sånn. Steinene? Ja. Det var det. Kjem. Jeg mangler noen stein. Hvis det ikke er noe til å si her i dag. Jeg er gjerne forsvunnet om noen siden. Det er jeg hele tiden. Det kan få noe ting på. Ja, vi får se. Ingen vet hvor faren hopper. Nei. Jo, men det er noe på steinen min. Dette gardene her, så skal jeg få den ut da. Den er en innballa, og det er ikke sikkert det er så enkelt.
Hun har vært sånn noe. Jeg vet ikke. Jeg setter ikke bønn i kjøkken. Hun må være med i bilen. Ja. Den er en fisk med henne også. Den sier ikke sånn. En steak. Nå er en torsk. Så du at det var en steak? Legg den opp, og man skal få legge. Nei, det er så mye her nå. Det er samme litt. Jeg vet ikke om fisk, men det er disse beina er samme. Det er hele tiden. Den er noe fin. Hold den opp da, som vi ser. Hvor mange kilo er den her da? Den er vel 5 kilo. Skal vi skjære den opp. Det er noe mye gult nedi her. Ja, det er bare å si. Jeg vet jo bare hiver. Jeg kan ikke ta vare på det. Det går hele døgnet. Det er en sånn liten... Den var jo liten. Torsk er umulig å få tak. Hvordan? Den er dummere. Den er litt større enn seg. Og denne da. Hvis du ikke det. Den blir noe liggende da, den. Jeg orker ikke begynne med så mye. Jeg skal ikke invitere deg, så går jeg hele dagen. Ja. Det er så mye at det er ikke moro på en måte. Det er bare nødt til å hive, det er jo haugavis med fisken igjen. Du må ikke være så negativ. Nei, ikke sånn. Du skjønner at du kan ikke ta vare på alt dette her. Fikk du en uto? Det. Det er ikke så godt å sette av garden. Det er det jeg mener at å sette av garden har vært så mye. Det måtte noen folk som stod på land og hyet og skrek at «Åh, nå må de komme!»
Ja. Helt dette der. Det her er gaden ødelagt også. Det er godt i fro her. Det er jo så gammelt. Ja, det er jo da. Det var nok etter starten. Jeg vet ikke om vi skal ta vare på denne her. Ja. Det er huset. Det var ikke lett for deg, sikkert. Nei. Så, nei, det er jo ikke så alltid så lett med det. Det har gått igjennom. Og der så er problemet med sånne steiner. Nei, det er ikke rett nå, jeg tror. Men jeg kan ikke begynne med det andre. Jeg begynner lenge til neste gang. Det er lite hyse. Hyse? Hyse? Den kan vi nok ta. Den er ikke så stor, men... Nei. Det var noe stort. Neida, hun var heldig. Det var noe stor, den der. Sånn sett. Det er så skitt her. Ja, det var dagens største som røyk. Inkompetanse. Inkompetanse. Det har gått om en annen her. Ja, visst. Nå forstår jeg ikke det, jeg skal ikke ha skyld med. Dette var det. Ja. Hva du sa? 30-40 år gammel karl? Jeg vet ikke om det er så gammelt. Ja, det blir vel så gammelt, kanskje. Ja, det er sikkert. Det er ikke brukt da på 30 år. Nei, det er i hvert fall 40 år gammelt, minst. Nå tok vi nå ikke vare på så mye, men... Nei, men dette er nok da, hvis du skal... Det var det neste garn. Får vi se om du får torsken din. Ja, du ser gjest, så jeg forlenger det. Hotel gjest. Ja, vi får se da. Fiske hotel. Vi får se. Ja. Inn for landing. Nå ser jeg pang. Se. Du blir svære nå. Måsen venter på mat. Jeg synes det så ut som en svære kjeft som kom imot meg. Ja, men... Dette her... Ja.
seier. Jeg vet ikke hva det er, jeg kan ikke vente på den. Den var noe fin den. Det er noe største til nå. Dagens største, om ikke mer. Den er kniven nå, den onde her, den vet du. Ja. Ja. Ja, den er den største. Du mener det er noe stort som har vært der? Ja. Skjer noe da. Ja, det var voldsomt så der. Lager te. Kaffe? Ja. Det er noen seg te nede i her. Ja, det er nok det her. Den var... Ja, dette der hymer ut etter. Liten. Gi han til mosene. Enten på viso. Ja. Det ble ingen torsk. Nei. Returningkast på turen. Eller på fangsten. Det er godt nok, men... Helt greit. Jeg skulle jo hatt en torsk. Ja. Nå er det ikke mulig. Fikk nå noen fine seier, da. Ja. Ja. Leave me home.